Vi skal regne ut e av x forventet verdi på iPhone. Og den har bare tre muligheter her da. 1000 kroner, 1500 kroner eller 2000 kroner. Hva er forventet pris på iPhone 6 våren 2014? Ja, det skal bli sant. Vi legger sammen alle ganger med vekta. Altså, vi bruker jordas opprinnelse. Og dette er jordas opprinnelse. Definisjonen. Da kommer vi alltid i mål. Men her er det litt mye arbeid, for her må vi sette inn, og så må vi utføre summen. Men startpunktet er for så vidt alltid her. Og så starter du her, så gjør du alltid rett på en måte, men det er ikke alltid det hensiktsmessig. Men her er det hensiktsmessig fordi at vi får oppgitt alle disse tallene her. Da må vi oppgitt i tabellen. Og da er det bare å sette inn, og da er en lang sum, og da må vi summere og sette inn. Det var det ene situasjonen. La oss se på en annen hypotetisk situasjon. Eller denne var ikke så veldig hypotetisk, den var for så vidt reell. Men la oss si nå at vi av en eller annen grunn, jeg vet ikke hvor, nå snakker vi bare i prinsipp, at den diskrete fordelingen her er gitt ved en elementær sannsynlighetsfordeling. Nå er dette bare endimensjonal. Men la oss si at vi har hatt en todimensjonal eksplisitt uttrykk. La oss si at det har vært det da. At vi skal ta x er prisen for iPhone, og så i stedet for en tabell, så får vi oppgitt at noen har argumentert for at jo, denne situasjonen kan modelleres, altså beskrives sånn noenlunde fornuftig, ved hjelp av for eksempel en binomial sannsynlighetsfordeling. Og så spør vi samme spørsmål som i stad. Vi skal finne forventet pris til iPhone våren 2014. Hva gjør vi da i det tilfellet? For vi skal regne ut samme størrelsen. Men hva gjør vi nå? For nå har vi et eksplisitt uttrykk for vekta. Og det er gitt ved det uttrykket der. Da kan vi bare argumentere og si at jo, siden vår stokastiske variabel er gitt ved det velkjente binomiske sannsynlighetsfordelingen der, da vet vi via et kjent teorem, læresetning, at forventningsverdien er bare Nils ganger Petter. Så da er det bare å finne ut hva Nils er og hva Petter er, og så sette inn de tallene og to strykkene svaret, og det er gjort på 10 sekunder. Mens hvis vi derimot var i situasjonen at vi hadde en tabell, vi bruker fortsatt samme definisjon her nå, for vi brukte jo definisjonen for å komme dit også, men her må vi regne ut sum for sum, altså ta verdi ganger vekt, og så summerer jeg Nils antall ganger. Og hvor mange ledd blir det i dette tilfellet, når vi skal ta bare e av x nå da, i første omgang? Hvor mange mulige verdier har x? Ja. Men da må vi utføre summen. Ser dere på en måte forskjellen, og ser dere litt av verdensbildet? Så veldig forenklet sagt da, så kan vi dele inn verden i to. Det er hvis vi har en tabell, da må vi gå inn i summen. Regn ut summen. Mye regning, mange ledd. To strekk. Hvis vi derimot har en eksplisitt uttrykk for vekta, for eksempel det her, ikke så farlig at dere tenker ikke å se hva som står her, men at vi har et eksplisitt uttrykk, da kan vi bare bruke dette her med en gang.
uten så mye regning, I hvert fall mye mindre regning. Bare Nils kan det Peter. Da ikke alle tar summen av sånne ting. Har dere et litt bedre verdensbilde nå? Kapitel 1, observasjoner. Empirisk gjennomsnitt på vanlig måte. Likvekt. Likvekt. Stokastiske variabler en annen verden. Hvis vi deler inn den I to da. Ok, enig I det? At stokastiske variabler det tabell eller eksplisitt uttrykk for vekta. Det betyr eksplisitt uttrykk for p av x. Så hvor vi her, hvor I verden vi igjen I oppgave 2 I øving 5? 2A. 2A, det helt rett. 2A. Og skal vi se nå om vi greier å finne... Den der, skal vi se. Hvor I verdensbildet vi han I dette eksempelet? En, ja. For der har vi konkrete observasjoner. Vi har 12, tror jeg det var. 12 skoleunger. Alle der har en vekt. Og vi skal ta snittet av vekta. Da har vi en I verdensbildet. Skal vi ta oss en pause?